Nei, se der, gitt. Har jeg fått besøk? Besøk 1. desember. Nei, det var hyggelig. Da har du kommet ned til Tøyngata for å hilse på meg, du. Skomaker Ali. Ja. Dette her er den eldste butikken i hele Tøyengata. Ja, så alle kjenner Skomaker Ali. Tøyengata har blitt en sånn ghetto. Unnskyld, smeltedigel. Folk fra mange land er samlet her. Midt i Oslo. Kan ikke stå her og prate hele dagen. Det er jo kaldt.